God aften. Dette er den første norske filmen i såkalt widescreen, eller vidscene. Et par av fotografene til norsk film syntes våren og forsommeren i hovedstaden var så vidunderlig at de gjerne ville forevige den i bokstavelig talt videste forstand. Ikke med fanfarer og sånn, bare i all enkelhet. Som sagt, så gjort, og her har vi byen i widescreen. Vi husker jo godt hvordan våren kom som ved trylleslag i år. En dag var det litt lysegrønt løv og noen hvitveis og blåveis. Et par dager etter bugnet det i vekster. En kunne ta og føle årstiden, se og nyte den på hver eneste kvadratmeter torg. Og hengekøyen Karl Johan fikk et par push fremover med 1. og 17. mai, og så var den i vårstemning. Hotellene fikk ikke sukk for seg før kongressenes tid var der. Den første var den som Røde Kors inviterte til. Folk fra 61 nasjoner og 5 kontinenter kom en vakker maidag, og en ukes tid fikk de oppleve denne verdens minste storby, med dens få og små feiltrinn, og mange og store fortrinn. Oslo virker sikkert ikke storslagen på turister. En bil nå og da, et blinkfyr her og der, pluss en mengde mennesker som rusler og tripper der de finner det for godt, uten tanke på at moderne trafikk følger bestemte regler. Noe slikt kan ikke virke storslagen. Men hvorfor skal det være storslagen? Det er da mye hyggeligere å ha en koselig by. En by der en kan stikke innom en liten oase, ikke for å få seg en absint eller en aperitif, eller hva det nå heter på verdensbyenes fortausrestauranter. Nei, man får seg en real karbonade med løk og øl, eller en brus. Så lar en sola og varmen sige over seg, og jager vekk de siste restene av en sur vinter i blodet. I trygg forvissning om at kongens slott, det ligger der til evig tid. Det er i slike stunder en blir tilfreds, føler velvære. Fra Abelhaugen kan en skue utover den ganske trafikk. Visst er det ikke noe Hyde Park Corner, men til gjengjeld er ikke Hyde Park Corner noe Abelhaug heller. Vi er stolte av rådhuset vårt, selv om mange av de store turistene mener at det ligner både en kommode og 2 gjetoster. De får nå mene hva de vil om det, men Tordenskjold er vår. Det blir påstått at det en gang skal bli en friluftsrestaurant her. Så tidlig som i år har visstnok aldri fontenene i Oslo vært tatt i bruk til sommerfornøyelsen. De 2 reketrålene ved utstikkeren til Nesoddbåtene har fremdeles sitt trofaste publikum, selv om kiloprisen er gått betenkelig høyt opp. Vel, slik ser altså byen vår ut på widescreen. Ærlig talt, så er den ikke blitt noe særlig annerledes av den grunn, heldigvis. For de fleste liker vel og er glad i Oslo, fordi den er som den er. De har ganske sikkert opplevd det flere ganger. Hvor enn de reiser i verden, så finner de ikke noe sted som kan gjenføres med den lille storbyen vår. Takk for oppmerksomheten.